Vi mennesker er sosiale. Vi liker ofte å ha noen rundt oss. Det gir tilhørighet og trygghet, og mange synes det er meningsfullt og gir mye glede. Men av og til er vi alene. Da kanskje vi kan strekke oss ut og knytte nye kontakter. Kanskje det er noen vi kjenner der ute, eller noen vi vet om, som er alene. Kanskje vi kan sende en melding eller ringe. Kanskje vi kan invitere til å spille et spill, eller gå en tur, eller til å dele en bok. Bøker kan av og til være gode venner, de også. Eller hunder. Fortelle til en hund, og gå tur med en hund. Hunder kan av og til være det aller beste selskap som finnes. Den aller beste vennen. Jeg har også mange gode venner blant trærne langs stien, eller trærne langs veien. De vinker til meg, og jeg kan snakke med dem også.